President, dere jo en oppsiktsvekkende mangel på erkjennelse. Og jeg tror det er en del av regjeringens kommunikasjonsstrategi. Å kalle det her et paradigmeskifte, og snakke mest mulig om etter 12. mars, og minst mulig om det koronakommisjonen sier om mangel på beredskap før 12. mars. Det fantes ikke smittevernlager, eller lager av smittevernutstyr. Det fantes ikke lager av andre helsemateriell heller. Intensivkapasiteten var utrolig svak. Og det er jo ikke sånn at det ikke har vært påpekt av opposisjon. Senterpartiet har i alle fall fremmet 15 forslag om bedre beredskap i løpet av de siste 7 årene. Og der har jo Høyre vekselvis smilt overbærende eller skarpt kritisert oss for å overdrive. Men koronakommisjonen retter jo faktisk alvorlig kritikk mot beredskapen før pandemien. Et av de forslagene Senterpartiet har fremmet er om en ny totalberedskapskommisjon. Det er gått 20 år siden Norge sist har hatt en grundig gjennomgang av alle deler av samfunnets beredskap. Det har Høyre stemt imot ved Korsvei. Vil Høyre nå se med åpne øyne på en totalberedskapskommisjon? Det er ikke regjeringen som har kalt dette et paradigmeskifte. Det er det koronakommisjonen som har gjort. Og så skjønner jeg at man etterspør ydmykhet, men da har man rett og slett ikke lyttet eller ville lytte til det vi har sagt i over et år nå. Vi kommer til å gjøre feil. Vi er et sted vi aldri har vært før. Dette har rammet oss og resten av verden. Men hvis representanten er uenig i at dette var en pandemi som utartet seg og har utartet seg, og fortsatt gjør det på en måte som representanten så, så er vi rett og slett av ulik virkelighetsoppfatning. Vi er der at vi har en pandemi som har endret seg, som har mutert, og som har mange ulike varianter, og det må vi forberede helt fortløpende. Så er det slik at når det gjelder totalberedskapskommisjon som Senterpartiet har foreslått, så har ikke vi avvist det, men vi har avvist tidspunktet for det. Nå er vi i en pandemi. Nå bruker vi alle kreftene våre på det, så har vi satt ned en koronakommisjon. De skal fortsette sitt arbeid. Så det handler om hvordan vi bruker kreftene her og nå. Arnstad? President, jeg har ikke bedt regjeringen om å være ydmyk. Jeg brukte ikke ordet i det hele tatt i mitt innlegg. Jeg sier bare at det er en oppsiktsvekkende mangel på erkjennelse av den delen av koronakommisjonens rapport som handler om beredskapen før pandemien. Det fantes ingen beredskapslager av smittevernutstyr og helsemateriell. Det er et faktum. Og så er selvsagt, sier kommisjonen at det er et paradigmeskifte, det vet vi alle ihop. Men regjeringens kommunikasjonsstrategi er at de bare skal snakke om det, og ikke skal snakke om beredskapen før. Og da er, må jeg si at Høyre har jo ikke, statsråden sier at Høyre ikke har avvist totalberedskapskommisjonen. Jo, det har Høyre faktisk gjort. Har stemt det ned gang etter gang, på tross av at det nå er 20 år siden sist. Samfunnet, vi gikk gjennom hele samfunnets beredskap. Høyre har ledd av Senterpartiet, gjort litt narr av oss for å fremme en sånn sak. Var det kanskje fordi det var Senterpartiet som fremmet forslaget at ikke Høyre og regjeringen fant grunn til å gå inn for et så viktig forslag? Statsråd Mæland. President, med all respekt, jeg har ikke ledd av Senterpartiet. Jeg har tvert imot svart ordentlig og skikkelig på de spørsmålene Senterpartiet har hatt. Jeg tror jeg har svart både skriftlig og muntlig på Totalberedskapskommisjon. Og da må jeg bare gjenta, vi har ikke avvist det, men vi har avvist tidspunktet for det. Det er jo ikke sånn at en sånn kommisjon lever i et vakuum for seg selv. De krever jo et apparat rundt seg. Og de samme menneskene som nå håndterer en krise, de samme menneskene server en koronakommisjon, de samme menneskene ønsker altså Senterpartiet at nå skal bruke krefter på en totalberedskapskommisjon. Det er det vi har avvist. Vi har sagt vi må gjøre ting i riktig rekkefølge. Jeg er veldig opptatt av å se på sårbarheter i samfunnet. Jeg er veldig opptatt av å lære. Jeg er veldig opptatt av å bli flinkere. Men vi må gjøre ting i riktig rekkefølge. Og derfor har vi sagt nå, når spørsmålet har vært oppe dette året, at nå må vi håndtere krisen. Så har vi satt ned en kommisjon som gjør et veldig grundig arbeid. Det er gått gjennom 25 000 siders dokumenter, tror jeg, i tillegg til alle samtaler, intervjuer og innspill de har fått. Så ting må bare gjøres i riktig rekkefølge.